Holy macaroni, og velkommen tilbake til en ny episode ifra Når til sommer. Og endelig har vi fått oss ny jobb. Og det endte vi opp på Finn Harps. Vi var i... Var vel egentlig en ledende kandidat for å ta over Moss, også i PostNord-ligaen. Men litt mer spennende å komme seg ut av det. Finn Harps spiller jo i øverste divisjonen. Finn Harps ble faktisk stiftet i 1954 som et juniorlag. På slutten av 60-tallet så søkte de medlemskap i den irske ligaen, og det ble godkjent i 60. Og første kampen dem tapte de 10 år mot Shamrock Rovers. De har ett FAI Cup-trofé, og det er fra han. Så jeg har ikke levd mens de har hatt sin storhetstid. Nå så ligger de jo kommer tredje sist i toppserien i år. Kjære kortene. Men skal vi se. Finn Harps har i dag bekreftet ansettelsen av Jompa Daddy som klubbens nye manager. Mange øyemryn har blitt hevet i fotballverden etter ansettelsen. 8-åringen som nylig har hatt en pause fra klubbfotballen. Det blir helt sikkert mange spørsmål når den nye manageren møter mediene for første gang på det Donegal stadion. Han erstatter tidligere manager Paul Hegarty. Finn Harps, de holder til nordvest Irland. Det er vel Derry City, som er rivalen ifra. Conor Kenna ble ansett som favoritt til å få jobben, men det er uvisst hvorvidt klubben hele tiden foretrakk Daddy. Daddy, Nordic Bet Liga-vinner med Holding IF, har mye erfaring. Det har opparbeidet seg et omdømme for å hente spillere om 23 år. Virker å være passende til klubbens nåværende visjon. Stadium. Finn Harps 2-1-tap i Electricity-ligaen for Watford ligger Daddy's lag på 9. plass. Med 23 poeng fra 28 kamper. Finn Harps har tapt 5 siste serien. Finn Harps er på vei til å tankere sin dårligste plassering i Electricity. 19 plus. Ja. Omdømmen deres er bare 2 stjerner. Jeg er jo på 1,5. Mangler sportsdirektør eventuelt. Vi har en assistant manager her. Grunnlagt i 50. Hvert så vidt. Hvor intenst der er City. Klart å vinne. Skap da kanskje Finn Harps litt. Harps endte på andre plass i den irske topp. 73, 76, 78. Andre versjon. Ja. Endte opp som 6 ledninger. FI. Andre plass i første divisjon. Kapasitet på 5500. Den er bygd i 20. Ja. Har vel utvidet den da. Satt opp en 4. Taktikk her, eller Kogler blir hengen her. Spillere. Mer under. Ja. Holde oss inn på lønnsbudsjettet. Vi blir ikke bedømt nå i år.
bare ikke få nytt trykk på steven. Klubb. Det er hans bør beholde. 37 år, ja. Logan. Barn. Kan jo sikkert være kapp. I hvert fall. Ja. Har akselerasjon. Vi har hatt med Tunisia. Her er foreslått et par skader som kanskje her får dere 70, ja. Bra. Jaha. Gjerne. Vi må nok kikke litt nøyere. Gå litt nøyere igjennom. Kamp den 15. Altså. Dager. Harry Tristel. Rast. Lyst på litt nye spillere inn, kanskje. Forsterke laget. Havner vi i bånd her, så får vi jobb. Ransje. Nå er vi i september og desember, det er jo hjemlig også. Før ny sesong det da. Oi, 1. juli til 3. Vi låner noen. Ja. Så er det jo bare det at jeg rykker 5 på opp, da er jeg på dekk der. Jeg lurer ned.
borte, men han har hjernespillet. Fordi Hobbler, Simler. Overganger. Går inn. Tre spillere, første. Pitch. Altså, det har blitt gjort litt der. Jeg har nesten ikke noe lønnsbudsjett tilgjengelig. Økonomien i klubben. Minus 3 millioner. Men vi ser, vi får gjøre litt rann research her, se om vi har mulighet til å se. Bare sette seg ned, se hva vi kan. Låne noe fra Kolding, kanskje? Vi får se. Vi ses. Da er vi klare til vår første kamp mot Shelbourne, og de ligger jo rett over oss. Og etterpå bruker mot Bohemians, mener jeg. Men det her, altså... Skal vi greie å overleve, så er det jo Shelbourne skal forbi. Se litt hva vi har her i vente. Vi har... Spillere... Lån. Venstrebekken her. Det er egentlig for sept for... Ja, ikke sant? Fordi alle overganger vi må betale penger for, så kan de ikke komme for overgangsvinduet i desember. Alle lån kan ikke komme for overgangsvinduet i desember. Så denne 17-åringen her har jeg fått lån da i år, gratis. Det er en offensive back. Stor fart. Jeg håper at han virkelig kan slå til på venstrebein. Vi har jo noen andre. Oen til her, Wesslin, men han kan lengre fremover også. Greit å ha en backup. Og han er jo gratis. Vi 3 millioner i minus. Jeg ser på kanskje muligheter på solgspill etter hvert også. Vi har ikke noe lønnsbudsjett. Det er ja. Men vi har likevel greid å se Jack Ellis. Det er en irre, han passer rask. Greie avslutninger. Det er også gratis. Og nå med en gang betaler kun 2000 uka for den. Det er under halvparten det vi pleier. Det er nok ikke førstevalget, men det har vi i hvert fall... Stacka opp litt grann. Kanskje etter hvert også. Det blir spennende å se. Er det mange som sier at du bør bedre plassen? Da har vi en spiller som er litt. Det er egentlig reservert. Ordentlig da.
det er en 21 typer som litt det sånn hold for 90. Som vi får han det hele tatt. Typen vår. Vår. Ja. Ytrykks. Da, nå med nye folk, da får faktisk Jake Ellis. Da er det masse. Sullivan drar dem da. Og å beholde høyre fikst høyre kant. Donellan og Timlin. Timlin er Ikar. Hvis flere har McElney, selv om han gammel. Dreva han hoppet faktisk 11. Harten. Greis best. Orkar. Hoved. Ingen bane. Hvordan hoppet. Ganske. Høy. Hitt. Dreier, men det litt grei. Jeg fart av Veslen. Det veldig bra på venstre. Pointen spille overalt eller mer det vekk eller midtbanen plass høyden jau da det vel bare å få sendt ut laget. Gjerne da, når du blir hentet en Harvard-stjernespiller. Jeffrey er jo skadet. Så med der, og Hevn. For din første kamp som Finn Harps manager, kan du spille kort? Hvordan du føler deg for en spesiell dag. Har jeg hatt godt. Så tenk å forberede meg. Nå er jeg klar til å gå ut. Og gjøre det jeg skal. Vinne fotballkampen. Begge lag kommer til denne kampen etter en periode med dårlig form. Så vi må ta den utfordringen på strak arm. Og vi har våre blåe drakter. Tenkte så her en blå drakter med en stripe over. Jeg har mye i de draktene her. Jeg vet ikke om det har så mange å få for. Sånn, ja. I draktpakken. Fogler, kjemper der. Ellis får han, spiller tilbake til Sullivan, Donellan. Fogler igjen. Får den ut på høyre til pointen. Det er litt press nå. Det er bare gått 5 minutter. Østna. Skudd. McElney spiller til Logan. Lang ball opp til Ellis som legger den igjen. Men bommer. Det kan kontre. McElney redder opp der igjen. Bare skyter. Og er vi under litt press her, synes jeg. Og keep her igjennom. Jack Larkin. Er det mulig? Det er sånn hjemmebane også. Ah! Come on! Bunch of more. Timlin. Legger den inn. Bom på mål igjen. Det på høyre siden. Det ballen der. Det fremme. Doyle kommer på siden. Utenfor. Nytt fra høyre.
Han trekker inn i midten over til Breslin. Hva gjør du, Breslin? Drar deg ned på siden og prøver å skyte selv, faktisk. Ellis holder på ballen. Langt tilbake til banen, synes jeg, til å... Og Sullivan er igjennom, men Moore står der. Come on! Prøv å oppmuntre laget. De er positive, de ble glad. Wicksted. Går inn til Sullivan og prøver å plassere den i lengste, men Moore er der. Corner. Timlin. Donnelland bommet på banen der. Breslin måtte ta et gult kort der, så ikke... Er nødt. UCD rykker nok direkte ned, ser vi sånn. Går vi gjennom en kvalik for rykkene. Ser vi igjen. Ellis. Pointen fram. Donella. Åh, utenfor. Jeg er litt. Litt interessert i å kanskje bytte han Ellis. Så sølger han opp. Høyre vingen som kogler opp, selv om han er kogler igjen. Og Larkin er igjennom. Der er det 2-1. Pappa-pappa-rappa. Sullivan. Her da. Han er forsvars. Det er 16 avslutninger. Hvert er greit, da. Gjerne da. Jeg lurer.
noen land der oppe. Hvis strømmer oppover liksom. Igjen da, jeg ligger under 2-0. Og Larkin er igjennom 3. Får i ravamøks. Ja, dem. Nei, vi... Helt håpløst her. 6. Python. Ja da, vi kan ikke dra på oss et nedrykk til. Kom igjen. 4-0 altså. Vi... Vi trenger nok noe stiller i denne. Kroppen her, altså, som skal få tak i noe. Vi trenger spillere fort. Og den bør være bedre. Sullivan er igjennom. Å, skyter rett på keeperen. Himmelin. 0 sjanse, så skal vi ut mot førsteplassen etterpå. Det blir enda verre. Han plukker opp ballen der til fremover da. Løper alt selv. Brenner. Brenner. Stopp. Rett på loggen igjen. Fire nulltap. Veldig, veldig. Det var dårlige prestasjoner. Dårlig stat å jobbe med. Skuffende stat innebærer at det er bak. Og selvfølgelig gjør det bedre. Hardt arbeid kommer ikke ut på treningsfeltet. Da ligger vi 8 poeng bak Shelbourne. Det er 7 kamper igjen. Himmel. Vi ses til den kampen. Da har vi ikke bare skiftet klubb, vi har også skiftet landslag. Vi har gått langt ned på lista, men jeg tror dette er et lag som er bedre. Tunisia fikk vi opp på 24. plass på verdensrangering
mens Elfekysten på 51, mener jeg, tjener ikke lenger 12 000 uka for å spille med. Vet ikke, hva tenker dere om det? Jeg bare ser på spillerne, så ser jo Elfen mye bedre ut. Vi har jo for eksempel Frank Kessie her. Toppspiller. Han har vært 480 mil. Så jeg er på 50. plass. Ja, Wilfred Saha fra Red Bull. Bailly. Jar Bolli. Da tror jeg. Aurier. Ja, det visste. Det er å offisere oss til et verdensmesterskap. Kanskje å be. Angst. Ja. Jeg har noen trua på det. Bare se om det var feil. Ok. På 24. plass. Kalenderen. Det er CAF-kvalifisering til VM. Ja. Kamper. Annen gruppe da. Marco. Rundi. Hva er vel det? Håper at det er 20 år til. Var det VM? Egentlig er, men se VM. Verdensmesterskapet. Det er i 2026. Ja, sånn var det. Det er jo EM først. Det er i 20. Norge. Håper han bytta før 2024 da. Får nok ut oss. EM-lagen da. Vi gjør det så godt vi kan. Afrikamesterskapet får heller komme til VM i 6. Etter hvert. Og så ses vi til Bohemian-kampen. Da er vi klare for Bohemian-kampen. Og vi får bare håpe på at vi ikke drar på oss
stort tap her. Den kamper nå, tror jeg det var, uten tap. Og vi har vel sikkert det samme uten seier, så da skal det jo selvfølgelig himmelig tøft for oss. Det er såpass Erik spiller det. Ok, det er snart. Vi har fått inn en, egentlig to nye spillere, men en som er med nå. Floy. Nesten ikke god som nesten. Jeg foretok det. Fogler går jo på alle veien. Ellis. Så kan vi kanskje... Gud, han har sendt av mitt på. Oi. Yes, det er Clifford som fikk inn. Blander litt her nå. Velkommen. Skulle vi kjøre Vikstedt ut? Høyre. Ledig. Ape her, og hvor vi er. Usikker. Da. Sorry. Eller det kommer til å bli vanskelig å få. Ubeseiret på tre kamper, kan det avgjøre. Da er vi i gang med grei stemning Robin så langt, og da setter de et mål på oss og får oss godt ned på jorda. Hvis vi det hele tatt trodde at vi hadde noe å komme med, så for godt ned bak et år. Edic
Har Gleditsch vært en tur til Irland? Norsk faktisk. Benjamin Gleditsch. The Void kommer opp. Rett på login. Munter å lage vårt. Brant kommer på siden. Kjernespill der. Defne setter nummer 2 allerede etter 17 minutter. Her, dette er helt akkurat som når vi tok over Kolding. Hva burde vi? Det burde ha vært et offensiv taktikk egentlig. Lime igjen alle høl bak her. Fogler er igjennom, skyter. Nok, pointen, skrur inn. The Boy kontrer her nå på høyre siden vår. Vi har bare begynner å få folka ut igjen. Simlin kan dra oppover, du har ledig på Kogler på høyre siden. Han er i alene med keeper og setter den! Alexander Kogler, sveitseren vår. Åh! Banker inn igjen. Fint av Timlin der også. Arne Kelly der. Tilbake. Oppmuntrer laget igjen. Det er mutte her, selv om vi er nervøse. Faen. Presse. Fogler igjennom. Åh! Innertid kommer i veien. Pointen inn. Får den ikke inn her sånn helt. Mye positivt i laget vårt nå da, etter den oppmuntringen. Godt. En del nervositet. Det er det. Tydelig oftere. På himmelen. Jeg er hjem på ekstra. Det har vært mer enn du har gjort. Det burde vært skort. Fogler, Presley, Timlin som drar oppover i banen, kommer liksom ikke helt igjennom den forsvarsrekka. Der, nydelig ball til Kogler fra, var det Clifford? Som er vippende igjennom, boksåpne passning. Clifford er Presley, der rundt der, og så kipper han igjennom, Kogler som starter, tar ned. Det er et viktig mål, altså. 2-2. Nå inn til pause. Nei, det er corner. Timlin inn. Ah, vikst. Sånn hele han. Timlin skyter knallhardt. Hvor det ser ut derfor. Da er det pause 2-2. For et comeback. Vittig bra. Fogler gjør det super. Høyden med prestasjon, holder gående, inspirerer laget her nå. Ikke noen negative tanker, få det bort. Kogler spiller gjennom Timlin som blir taklet der. Ford er begynner å bli sliten. Dette også få inn. Her sånn. Vi tar sted da. Bare dytte sølven. Sølven har to. Og i har to nødvendigene. Der på den siden. Sølven litt bedre. Det er kult.
Sånn. Ellers har Kogler spilt Gud foran deg, så du har ikke sjanse til å komme deg til en bra kamp nå. Være klar. Klippert. Da kan vi dykke himmelen ned og få. Det er i hvert fall en plan. Her nå, vi får på 6-8, da kjører vi. Hitt. Kobler tilbake. Gjerne. Ingen positiv eller noe slutt på. McKelney, Timlian, og Defriers til Kogler. Timlin, nei, Gaffney, kontra The Void, stikker ifra og setter den. Oh, er det mulig? Men nå, oppmuntre. Det tabber da med den tilbakespillet der. Ræva med en gang. Vi har jo flest skudd. Det treffer mål like mange ganger som dem. Vi har best XG. Vi har flest gode passninger. Vi har mest ballbesittelse. Alt er bedre hos oss. Krev mer. Fuckers! Kom igjen da! Her. Ah! Det var nesten da. Helvete. Ai, ai, ai. Jeg var. Jeg var helt på høyde. Shelbourne fikk gjort mot Vigo, da er vi 10 poeng bak, 3 seire, 6 igjen. Altså, playoff da. Et off-bruk. Vinneren. Spiller. Jeg vet ikke om det blir sånn lang. Vi må vente på at den spiller ordentlig. Men det her vil jo være spennende. Her. For at vi kommer tilbake til disse to.
lager ikke opp. Så jeg tenker at vi kanskje kommer tilbake til siste kampen da. Hvis det ikke blir noe mer spenning, at vi er hekta. Ser vi siste kampen og den playoffen. Vi ses. Ha det godt. Husk å subscribe, like og legge en kommentar.